Takk, president. En av friskolen som rammes av regjeringens frysvedtak er NRGU, Norges Realfagsgymnas ungdomsskole. NRGU har i dag en skole i Sandvika som tilbyr fordypning i matematikk, naturfag og teknologi og har vært i drift siden 2017. Denne skolen har hatt nærmere 300 søkere til 60 studieplasser hvert år, og lenge før søknadsfristen for 2022 har en rekke elever søkt seg til de nye tilbudene NRGU nå har søkt om å opprette. Nasjonale prøver viser at 8.-klassingene ved NRGU i 2021 var på topp i Norge i teoretiske fag for femte år på rad. Det er ingen tvil, president, om at friskolen speiles behov og ønske både for elever og næringsliv. Vi har i dag fått høre fra representanter fra både SV, Arbeiderpartiet og Senterpartiet at friskolene tar ressurser fra den offentlige skolen og svekker det kommunale skoletilbudet. Da lurer jeg på, president, om mine medrepresentanter har satt seg tilstrekkelig inn i den saken som nå behandles. Fordi i denne saken står ordførerne i vertskommunene Asker og Bærum skulder ved skulder ved sine innbyggere som går glipp av et godt skoletilbud som utfyller og slett ikke utarmer det gode kommunale skoletilbudet som ordførerne står ansvarlig for. For denne saken handler om hvordan en rødgrønn ideologisk kamp mot friskoler går ut over barna. Statsråden understreket at hun ikke har noe imot innholdet i skolen, men at hun lar seg lamme av hvem som er eier av skolene. Jeg har møtt Berit Nissen Lie fra Asker, som har en sønn som hadde gledet seg vilt til å komme inn på NRGU. Nå er han helt knust fordi han ikke får plass. Dette er dårlig gjort mot en 12-åring som ikke har gjort noe annet galt enn å være interessert i realfag og ønske seg inn på en skole med en litt annerledes profil enn den offentlige skolen har. President Berit og en annen forelder, Mats Andreasen, hadde invitert lokale stortingsrepresentanter til et møte for å få en forklaring på hva vi mener om at barna deres likevel ikke får gå på NRGU fordi skolens søknad om å starte opp ikke blir behandlet etter gjeldende lov. Dessverre glimret representantene fra Arbeiderpartiet og Senterpartiet med sitt fravær. Jeg vil her derfor videreformidle fra foreldrene at representantene fremdeles har en mulighet til å stemme for å oppheve frysvedtaket, slik at 12- og 13-åringene kan få gå på den skolen som de hadde gledet seg til. President, Senterpartiets representant og Arbeiderpartiets representant Jakobsen har i debatten tatt til orde for å lytte mer til de lokale folkevalgte. Og president, dersom representantene mener det, så vil jeg oppfordre representantene til å lytte til de lokale ordførernes uttrykkelige bønn om å oppheve frysvedtaket. Takk.